I SR-Bank regnskap har vi lagt en egen modul der du kan sette opp eiendelene dine. Dersom du fører eiendelen med riktig input, så får du korrekte avskrivninger i hele eiendelen sin levetid. Selve eiendelsmodulen finner du under regnskap og eiendeler. Skulle den ikke dukke opp under regnskap her, så må du gå ned på rediger menyvalg nede i venstre hjørne her, og sørge for at under regnskap har avhukt eiendeler. Dersom det ikke er avhukt, så huker du det av og klikker på lagre. Da kan du åpne eiendelsmodulen og vil komme i dette bildet her. Deretter klikker du her oppe i høyre hjørne på registrer ny eiendel. Når du kommer inn her, så skal du legge inn noen enkel informasjon. La oss tenke at vi har kjøpt en ny firmabil til selskapet mitt. Det var en Toyota. Og så legger vi inn skiltnummeret. Så legger vi inn hvilken dato jeg kjøpte denne bilen. Det kan vi tenke oss var 3. august. Og jeg betalte 150 000 for den. Deretter må jeg finne en balansekonto. Dette vil normalt være kontoer som begynner på 1000 og gjerne inn forbi 1200. Men her søker jeg på bil, så får jeg opp konto 1230, personbil og stasjonsvogner. Og så spør han om jeg vil oppdatere saldogruppe, altså det som vi bruker for skattemeldingen. Det trykker vi bare OK på her, og får fulgt ut en del ting allerede. Da sjekker jeg bare at det i saldogruppe for skattemelding, så ligger han under det som skal være rett gruppe, personbil og maskiner og inventar, avskrivningskonto, da bruker han avskrivningen på transportmidler, og så legger han inn en regnskapsmessig verdi. Utrangeringsverdi legger jeg inn hvis det er en minsteverdi som bilen kan ha. I dette tilfellet så vet jeg jo at med en vrakpant så får jeg 3000 for bilen. Deretter hvis jeg ønsker å knytte eiendelen opp til prosjekt eller avdeling, så fyller jeg ut det. Under avskrivninger her så uker du av denne her og lar systemet ditt bokføre avskrivningen automatisk dersom du ønsker det. Og så kan du velge hvilken dato du starter fra. Normalt er det den datoen du kjøpte eiendelen din i. Så velger han antall leveår, og den har han allerede populert ut nå, litt basert ut hva jeg har lagt inn, 96 måneder, det vil si 8 år. Men jeg tenker at denne bilen her, den var bare 5 år, altså 60 måneder, så da legger jeg inn det. Da vil jeg få en månedlig kostnad, en månedlig avskrivning på 2450, dette er barneopplysning, og så forteller han meg også at den vil bli ferdig avskrevet i juli 2025. Helt på slutten her så kommer han med litt skattemessige opplysninger om at man skal med skatteregnskapet fra med år 2020, og at den vil avskrives med en skattesats på 20. Når du så er ferdig med det, så må du legge med dokumenter. Her har jeg jo en bil, så normalt så vil jeg da ha en avtale. Enten tar jeg bilder av avtalen, og hente den fra min inbox, eller så laster jeg den opp, fordi jeg har den som et PDF-dokument på PC-en. Deretter kan jeg trykke på lagre og bokføre.